innspillingen. Den er grei. Ja. God dag. Velkommen til helse- og omsorgsutvalget. Det er møte den 24. Og vi starter med et opprop. Og så slik at vi får med oss hvem som stiller i dag. I et øyeblikk så skal jeg bare finne oppropslisten. Du har følgende, så kan dere bare si ja når dere blir ropt opp. Henrik Weber. Ja. Det var rødt. Roy Bø, uavhengig. Han er ikke uavhengig, han er upolitisk. Han er upolitisk. Else Marie Skartveit Dale, KrF. Ja. Så er det Ole Kristian Dale, han er uavhengig. Ole Kristian Dale, er du her? Jeg ser han ikke inne i møtet. Han skulle være klokka 12, sånn. Ja. Astrid Anne Fjellstad. Astrid, er du med oss? Nei, det er den første som du var inne på. Den som står og surrer og går. Ja. Ja, men du var inne på Teams-møtet igjen. Jeg var inne på Teams-møtet. Ja, da er hun da sikkert om noen får straks. Ja, ja. Sølvi Knudsen, Senterpartiet. Ja. Kirsti Geitle-Floen, Arbeiderpartiet. Ja. Og så er det under tegnet Stolhauge er også til stede. Da er vi vedtaksfør, og så får de tilslutte seg møte de som må nå komme i ettertid inn. Så får vi bare registrere de inn, Arthur, når de kommer inn i møtet. Da er det godkjenning av innkalling og saksliste. Det er sak 0-12-21. Og sakslista ser sånn ut, altså 0-12-21, godkjenning av innkalling og saksliste. Sak 0-13-21 er godkjenning av møteprotokoll for utvalg for helse og omsorg 9.9.2021. Sak 0-14, det er endring av del 3, forskrift om sal og skjenke og åpningstider i Alver kommune, sal og utlevering av alkoholholdige drikker, bokstav B. Sak 15, tiltak for mer kostnadseffektiv drift i helse og omsorg. Det er oppfølging av PwC-rapport. Og sak 16 er meldingen til utvalg for helse og omsorg. Nå er jo vi i Teams enda, så hvis det er noen som har noe, eller så melder man seg på talerlisten i Alver kommune TV. Det er ikke sett. Hvis jeg nå, Sølvi Knudsen, setter på kamera sitt, hvis jeg er pliktig å ha kamera på, så kan jeg spørre om dette er samrøystes i benken, så kan jeg bare trykke på en stemme egentlig, uten at vi går ut og stemmer. Så det nikkes i benken. Ja, jeg kan ikke nikke, for at jeg er frosen på bildet. Men jeg er enig. Det høres ikke bra ut. Sommeren må komme til deg og selv hvis ikke du fryser vinteren på deg. Men da er du enig, så trykker jeg på at det er enstemmig av de som er inne i Teams-møtet. Det ser fint ut. Ja, det ser fint ut. Yes, da er i utgangspunktet den saken ferdig. Og vi går videre til neste sak, som er sak 13. Godkjenning av møteprotokoll for utvalg for helse og omsorg. Jeg åpner saken, og hvis noen ønsker taletid nå, så melder de seg i Alver kommune TV til sak 13. Godkjenning av møteprotokoll. Utvalg for helse og omsorg 9.3.2021. Er det noen som ønsker ord i saken? Det er ikke sett. Skal vi prøve oss på en enstemmighet denne gangen også, at de nikker de som er enige, eller de ytrer seg de som er uenige, det er en lettere måte å si det på. Og
Da ser jeg ikke at de har ytret seg i chatten i Teams. Jeg har heller ikke sett noen i Alva kommune TV. Da og tar vi og sier at den saken er enstemmig. Sånn, da er det sak 014-21. Det er endring av del 3, forskrift om sal og skjenke, åpningstid i Alva kommune, sal og utlevering av alkoholholdige drikker, bokstav B. Og vi starter behandlingen av saken og gir egentlig ordet til Leni Dahle for en kort informasjon hvis administrasjonen har noe å si før vi går til sakshandsamlingen. Vær så god, Leni. Ja, takk. Jeg vet ikke om de ser meg. Jeg ser i hvert fall ingen. Vi ser deg, Leni. Ja, det er bra. Det står jo egentlig greit i saksutredningen. Det eneste, altså det gjelder er at alkoholpolitisk plan som ble vedtatt i juni av kommunestyret med forskrift, så gjelder åpningstid dagen før Kristi Himmelfartsdag. Det sånn som det ligger i forskriften nå, så starter eller avslutter salget for alkoholholdig drikk gruppe 1 klokka 16 dagen før Kristi Himmelfartsdag, mens det i utgangspunktet er en vanlig hverdag, så det er åpning for at det kan være åpent til klokka 20. Nå er det sånn at det er et komma som står i denne forskriften mellom dette, at det blir et komma, så det blir på lik linje med påske, pinseaften og nyttårsaften. Mens i de tidligere tre kommunene så sto det et punktum der, og det var åpningstid til klokka 20. Vi tror at det kanskje kan være en kommafeil her, men det er nå i hvert fall det som er vedtatt, og da er det viktig å ta det opp igjen til ny vurdering da. Og så har jeg nå sjekket litt med kommunene rundt omkring, og alle kommunene rundt her, bortsett fra en kommune, har åpent til klokka 20. For etter loven er jo dette en vanlig hverdag da. En kommune, jeg tror det var Masfjorden, de har til klokka 18. Ja, det var jeg rundt det. Ja, takk til Leni. Da har jeg Else Marie inntegnet, og vi har jo taletid på 3 minutter står det på systemet. Så vær så god, Else Marie. Takk skal du ha. Jeg synes jo i utgangspunktet det er jo litt rart at vi behandler den saken så mange ganger i helse og omsorg, og det var også oppe i kommunestyret at alle skulle øves jo at det stod et komma der. Men det er noe så. Ellers er det jo ikke noe sånn, kommer det vel ikke som en bombe at KrF har en restriktiv alkoholpolitikk. Og jeg synes det blir, nei, det var litt feil å si. Hvis vi leser på loven, så står det at det kan skje sånn generelt sett, eller det som står i utgangspunktet, det er på hverdager fra 8 til 18, og dager før søn- og helligdager til klokka 15. Så står det at dette gjelder ikke før Kristi Himmelfartsdag. Og så står det også at det, i neste avsnitt at kommunestyret kan jo forlenge dette her, eller vi kan også innskrenke det. Men i utgangspunktet er det til 18 og 15. Nå har vi det jo fra klokka 9 på hverdager i Alva kommune, og til klokka 20 på hverdager. Og så har vi til klokka 16 på lørdager. Så står det spesielt nevnt dager før søn- og helligdager. Det er jo flest lørdager da, før disse søndagene, men så er det 2 dager som er før helligdager, som ikke blir en lørdag. Og det ene av dem er Kristi Himmelfartsdag. Og det står spesielt disse 2 dagene. Og da
synes jeg at det ville være naturlig at man behandler den som en lørdag. Og at åpningstiden på den var til klokka 18 i stedet for til klokka 16, så det ble bestemt. Og selvfølgelig, jeg hadde jo kjært noe imot at den var til klokka 16, men hvis man hadde da til klokka 18 den dagen før Kristi Himmelfartsdag, i stedet for til klokka 16, for det er jo, om det ikke er lørdag, så er det på en måte en liten lørdag allikevel. Så derfor så, og så en annen ting er jo også at det er jo kun en dag, det er Kristi Himmelfartsdag, og så kommer fredag, og da er det vanlig salgstid fra 9 til 20 på fredagen. Så det gjelder, det er jo bare kun den ene dagen da som er, der ikke er salg. Så derfor er mitt forslag at vi rett og slett stryker den setningen, dette gjelder ikke Kristi Himmelfartsdag. Det som står i forslaget til rådmannen. Og jeg må ærlig innrømme at jeg måtte jo lese dette forslaget fra rådmannen flere ganger før jeg forstod at det var til klokka 20. Det var litt uklart skrevet, som sagt. For jeg tenkte, mener de at det skal være åpent til klokka 20 dagen før Kristi Himmelfartsdag, eller skal det være åpent til klokka 18? Men jeg fant jo ut i min enfoldighet at det var til klokka 20. Rådmann mente at det skulle være åpent der, men jeg foreslår altså at vi stryker den setningen, dette gjelder ikke på Kristi Himmelfartsdag, og at det da er åpent til klokka 18 i stedet for til klokka 20. Takk. Ja, da har jeg neste inntegnet taler. Det var ikke pådret deg noen replikker som jeg kan se, og neste inntegnet taler er Kirsti Floen, og etterpå er det Roy Bø, og jeg har ikke satt strek. Vær så god, Kirsti. Tusen takk for det, Leia. Jeg støtter ikke dette forslaget til Kristelig Folkeparti. Nå mener jeg vi har rett gjennom dette så mange ganger, og jeg er enig med administrasjonen at dette er noe litt blengs fra vår side. Så jeg går for det som vi har hatt tidligere. Vi hadde denne saken oppe i eldre rådet i går, og det var ingen som hadde innvendinger mot forslaget. Takk. Ja, du har heller ikke påtatt deg noe replikker så vidt meg ser her, så da er det Roy Bø neste. Vær så god. Det er ikke ofte jeg er uenig med Else Marie, men her akkurat i disse her sakene her så pleier vi å være litt uenige. Men jeg mener jo det at en onsdag er jo en onsdag, det er ikke noe lørdag. Så jeg støtter jo det forslaget til administrasjonen. Takk. Ja. Du har ikke lagt inn et forslag i det. Skal jeg gjøre det for deg eventuelt? Ja, takk Ståle. Du er hjelpsom som alltid. Skal vi se her om jeg ikke finner deg. Det var Else Marie. Så skriver jeg bare. Ja, jeg skal finne den teksten sånn at vi får det skikkelig her. Et litt øyeblikk. Da får dere ha litt tålmodighet med meg når jeg legger det inn, men det skal vi klare å få til.
Er du der, Else Mai? Nei, Else, ikke Mai. Nå var det det navnet igjen. Det var Else Marie. Vær så god. Ja, jeg er her. Da skriver jeg at ditt forslag er som rådmann med følgende endring. Setning som lyder som følgende strykes. Dette gjelder ikke dagen før Kristi himmelfartsdag. Ja, takk. Det er det du, ja. Da sender jeg det inn på vegne av deg. Da skal det være sendt inn. Da ser jeg, jeg har ikke satt strek, men jeg ser heller ikke flere inntegner. Ståle? Ja, vær så god, Sølvi. Ja, altså, jeg har hatt dette problemet før. At jeg får stemmer, og da jeg ser ut som jeg kan be om replikk. Men jeg får ikke fram hvor henne jeg kan be om ordet. Men veldig kjapt nå, så bare sier jeg at det er naturlig å følge det som vi har hatt tidligere i alle tre kommunene. Ja, nå skal vi passe på deg, Sølvi, og så er det bare å ytre seg i verbalt i Teams-møte hvis den ikke får gjort ting i Alva kommune-TV før. Det ene er at det er et ukjent system for oss enda, og vi blir jo bedre og bedre for hver gang. Vi klarer til og med, utvalgsleieren klarer til og med å starte møtet til slutt, så skal jeg i hvert fall ikke ha store forventninger at alt skal gå knirkefritt, og da tenker jeg at det er bare å ytre seg både med lyd og eventuelt andre ting i Teams. Vi er ikke et større utvalg enn vi klarer det, og vi har ikke så mange saker at vi ikke klarer det. Sånn at vær frimodig og hiv dere på, selv om jeg sier at jeg ikke ser noen flere. Men da ser jeg ikke noen flere eller hører noen flere i Alver kommune TV eller i chatten. Så da skal jeg se om vi skal starte voteringen. Og da er det spørsmålet om vi bare skal sette disse to opp mot hverandre. I utgangspunktet, hvordan funker det? Jeg er ikke... Nå er utvalgsleieren egentlig også usikker. Så då får hvis utvalget säger att vi tar det lite försiktigt nu framöver och så ser vi vad Alva kommun TV gör för oss och hvis vi inte får det till så får vi gå tillbaka och göra det på nytt i utgångspunkten. Så då prövar jag att starta voteringen så ser vi vad som kommer upp. Och då är det nu jag är lite osäker på om vi har klart å sette dem opp mot hverandre. Det ser ikke ut som vi har klart det enda. Nå skal vi vente litt om jeg klarer å få det til. Det fikk jeg ikke til her og nå. Så da spør jeg Atur om han der kom det opp, sett opp mot hverandre. Ja, nå er vi på vei her sånn. Nå skal vi se hva det er. Men fortsatt er jeg usikker på hva forslag som er grønt og hva forslag som er rødt. Kan du hjelpe med meg det, Arthur? Nå var det stille i administrasjonen. For meg ser det ut som du skal stemme grønt for rådmannen sitt, og så skal du stemme rødt for Else Marie sitt, sånn som jeg ser. Men jeg er litt usikker, og nå får sånn administrasjon. Sånn ser det ikke ut, ikke meg. Nei, vi har det ikke enda. Ha? Vi har det ikke enda. Vi har fremdeles den første avstemningen som du godkjente, eller la inn. Den fra KF. Ja. Nå har jeg prøvd å legge den inn igjen. På nytt. Jeg trykker på en knapp som heter sett opp mot hverandre, og det ser ikke ut som jeg har fått dette til. Nei, se hvor mye trykker oppdater, så blir det det samme.
Ja. Skal vi prøve en gang til og se om jeg klarer å få det til? Dette har vi ikke prøvd før. Nei, dere har fortsatt samme bilde. Ja. Ja. Men hvordan går det an å stemme sånn at en stemmer aktivt, enten for eller imot Else Marie sitt? For det er vel et poeng når det ligger et forslag, et alternativt forslag. Jeg skal se hva jeg får til nå, men jeg tenker at da stemmer vi over Else Marie sitt først. Nå har det skjedd noe her. Nå har det kommet opp at et nytt bilde. Ja, men nå er det kommet opp at alle har stemt imot Else Marie sitt, Else Marie sitt forslag, og det er ikke riktig. Så det er faktisk ikke riktig. Jeg tror vi skal vi prøve å nullstille denne voteringen igjen. Så får vi se hva vi får til her nå. Start votering. OK. Og da tror jeg nesten at vi skal gå på votering på Else Marie sitt forslag først. Vi får ikke til å sette dem opp mot hverandre. Det er litt trist, tenker jeg også, men samtidig så er det en mulighet å gjøre det. Så hvis utvalget tenker at vi kan ta opp Else Marie sitt forslag først, så får hun stemt over det. For hvis vi tar opp rådmann sitt framlegg, så vil det få flertall, og da er jo saken avsluttet. Og jeg tenker at det er redelig at Else Marie får stemt over sitt forslag først. Nikkes det i benken? Det nikkes i benken. Da skal jeg prøve å starte en votering på kun Else Marie sitt forslag. Det får vi sikkert til. Står det du sier på forhånd at det bare er Else Marie som skal få stemme med deg? Neida! Alle skal få stemme. Vi skal stemme over Else Marie sitt forslag. Det skal vi få lov til. Men da ser det fortsatt ut som jeg og dere har også fått opp Else Marie sitt forslag. Men for meg ser det ut som det er rådmann sitt som er oppe. Men vi må være litt forsiktige nå, for her er et eller annet som ikke stemmer. Det er rådmann. Jeg blir veldig forvirret. Ja, sant? Det er rådmann sitt som er oppe nå? Ja. Ja, nei, det er slått av Else Marie Dahle. Ja, det er et eller annet her som jeg vet ikke hvor Arthur er. Arthur kom tilbake til oss nå. Arthur er tilbake oss. Ja, kan Arthur få høre oss? Han hadde et lite dropp ut i stedet av en eller annen grunn. Ja, det er sånn som ungdommene holder på med. Det må ikke du, det må ikke du holde på med. Jeg har ikke løsning på det. Jeg kan prøve å få tak i Tove Mette at hun ikke er min. Altså, poenget vårt nå er at vi ønsker å stemmer på Else Marie sitt først, men uansett hva vi nå skal jeg se om jeg klarer, og nå er jeg bak systemet her, og så nå kan det meste skje her. Det kan hende vi er ferdige med møtet på et lite øyeblikk her, men igjen så får jeg opp jeg vet ikke hva dere fikk opp nå, men jeg får igjen opp når jeg slipper bildet ut til dere at det er rådmann sitt med stemme over. Ja. Nei, men på høyre side står det foreslått av Else Marie Dahle. Men ja. Mitt forslag ligger oppi ikke meg. Det ligger ikke oppi meg, det er det som er problemet. Å ja. Men nå skal jeg se hva jeg skal gjøre noe. En liten øyeblikk. Det er alltid etterhånd som kan gjøre jeg administrator litt borti et hjørne her. Så. Sånn, nå har jeg fått opp en tekst under den stemmer for. Og da er det, står det en tekst under, for vi hører om det er likt som dere. Der står det punkter. Som rådmann med følgende endring, setning som lyder, som lyder som følgende, strykes. Det gjelder ikke dagen før Kristi Himmelfartsdag. Det står foreslått av Else Marie Dahle, og så står det at du skal stemme grønt hvis du stemmer for det, og så skal du stemme rødt hvis du stemmer mot det. Er det sant det bildet dere også har? Ja, riktig. Ja, men Eureka, da har vi i samarbeid klart å få det til. Og det er jo vi veldig fornøyd med. Men da stemmer vi først av om dette forslaget til Else Marie, som er som følger, det er som rådmann, men følgende setning strykes, det gjelder ikke dagen før Kristi Himmelfartsdag, da vil jo den bli behandlet annerledes enn det rådmann sitt forslag er. Da kan det stemmes. Vær så god.
Då kan jag inte se att vem som inte har stämt här. Jag ser inte stämmen till till Astrid. Ja, nej, jag har säkert inte, jag fick inte rätt till att stämma. Jag tror jag på den avger du då skall egentligen mer kunna avge stämma för det, men jag kan det inte se dig. Och jag ser heller också att du inte är inne i saken sånt sett, för det är Majorene som fortsatt ligger som mötedeltagare, det är inte justerat. Och Tore Helland ligger för då uavhängig. Är uavhängig kommit in i möte, Arthur? Jag ser inte hon inne, Ole Kristian Dahl, ändå. Jag har sent i melding att det inte skulle ta så lång tid, men... Ja, vi väntar inte på honom, men då må vi registrera Astrid på... Då må du registrera Astrid, då är det inte TV som registrerar det, Arthur. Och då, Astrid, stämmer du för eller emot Else-Marie sitt förslag? Du stämmer emot. Du stämmer emot. Då har jag registrerat 7 stämmer emot och 1 stämmer för, Arthur. Ja. I utgångspunktet. Men det var ju inte helt det samma. Hva? Nej, det var ju mindre, det är emot och så är det. Hur många är vi inne nu? Vi är 8 stycken inne. Nej. 7. Ja. 7 inne. Ja. 6 mot 1 då. Så att, ja. 6 mot 1. Jag talte bara på tallen jag och där är ju Majorene och de involverade. Ja. Passa på de listorna att vi får det iväg. Ja. Ja, men då stoppar jag votering i den saken så är vi i havn där. Då är det rådmans i sin förslag till inställning vi ska stämma över. Tränger jag läsa den på nytt. Men nu jag ser att det är någon som ristar, det ser, säger vi att vi inte tränger. Men unnskyld. Varsågod, Else-Marie. Här står att det var 2 stämmer för mitt förslag. Stämmer inte det? Är det fel registrerat? Det är det som sker när inte vi är inne de 2 andra. Ja, det är Sölvi som stämmer. Sölvi, du stämte i lag med Else-Marie. Jag tryckte på mot så att jag hoppade det var det som var registrerat. Ja. Då tror jag faktiskt vi bör ta en runda och så skriva registrerat fel. Ja, då måste vi ta en runda här och så och få rätt det riktigt. De som är stämmer för Else-Marie sitt förslag. Vi kan ju som utvalda detta upp igen hvis vi önskar göra det. Och det är ju det vi måste göra nu i bakgrunden i Alvar kommun-TV. Och då gör vi det i Teams. De som stämmer för förslaget till Else-Marie, de skriver det i chatten i Teams eller uttrycker det i Teams om de är med och säger för eller skriver för i chatten. Och då stämmer vi. Och då har jag registrerat 1 stämme för. Ser du ut som Else-Marie? Ja. Då är det vi protokollför, Arthur. Ja. Ja, flott. Då går vi till nästa avstämning. Då är det inställningen från administrationen. Att det får ju behandling, rådmannens framlägg till vedtak. Jag läser inte vedtak upp igen. Och jag prövar att starta voteringen. Och då är det de som stämmer för rådmannens förslag. De stämmer grönt. De som stämmer emot för rådmannens framlägg, de trycker på den röda knappen. Och med stämmer. Och då är det fortsatt Astrid som inte är inne. Hör du mig, Astrid? Ja. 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 Då får du av i din stämme verbal. Ja, jag stämmer för rådmanset. Eller du stämmer för rådmanset. Ja. Och hvis Arthur och mig då är enig så är det 6-1. Då stämmer. Ja, och rådmanset
forslag til vedtak er rådmanns framlegg til vedtak er vedtatt. Yes, da var vi kommet så langt. Da åpner vi saken 015-21, tiltak for mer kostnadseffektiv drift i helse og omsorg, oppfølging av PwC-rapporten. Det er forslaget fra rådmann. Det som følger, det var satt opp et 4-årig administrativt prosjekt for leying, kvalitetsforbedring og ressurseffektiv drift i sektor helse og omsorg, som rapporterer underveis faglig til utvalg for helse og omsorg og på økonomi til formannskapet. Organisering av dag- og aktiviseringstilbudet for brukere i habiliteringstjenester ble evaluert samstundes, og samstundes ble startet opp dialog med vekstbedrifter om mulig utviding av tilbudet. Øka tall avlastningsplasser til barn og unge ved Kvasten Bostad og avvikle kjøp av plasser hos private aktører. Da åpner vi for ordskiftet. Vær så god. Er det noen som har tegnet seg? Det er ikke sett i utgangspunktet. Skal vi se igjen. Dere har fått opp at vi har startet saken, sant? Så dere kan tegne dere. Ståle, kan jeg få komme med en tilleggsopplysning? Det kan du få lov til. Nå er folk begynt å tegne seg, så det virker i hvert fall det. Vær så god, Leni, før vi slipper til Kirsti Floen som har bedt om ordet. Vær så god, Leni. Ja, det går på den saken, altså i vedtaket som går på å utvide Kvasten avlastning og avvikle kjøp av plasser. Der har jeg fått litt kritikk inn igjen på at jeg burde ha skrevet litt mer i denne i saksutredningen angående da. I PwC-rapporten står det veldig mye om avlastning og dette å samlokalisere tilbud og sånn. Jeg vil bare presisere at det som vi mener her er kun det som står i framlegg til vedtak. Så det er ikke snakk om å sentralisere, det er bare snakk om å utvide og avvikle kjøp. Og per i dag så har vi 5-6 brukere som vi må kjøpe hos private aktører til. Ja, det var bare en sånn tilleggsopplysning. Jeg beklager at det burde ha stått i utredningen. Ja, men nå er det noe opplyst nå i hvert fall, så da får vi ta det med oss at det er det som er tenkt der. Da har jeg Kirsti Floen, vær så god. Takk for det. Bare et lite spørsmål, Leni, for i går så gikk du gjennom noen sånne prosjekter. Jeg hadde vært veldig rett og kort gjennom de i dag og de som du viste i går, hvis du hadde hatt tid til det. Vi hadde nettopp oppe i eldrerådet i går, og du viste Leni noen sånne plansjer som var veldig greie og oversiktlige. Er det en mulighet? Det er mulighet for meg hvis utfallsleder ønsker at jeg skal gjøre det, så gjør det. Det ser ut som utvalget ikke er imot det i alle tilfeller, ser det ut som, for å få bli opplyst i saken er jo veldig viktig. Det jeg tenker også, jeg var tenkt å spørre etter, er jo hva vedtak har eldrerådet og andre råd som har behandlet denne nå gjort før vi skal gjøre vår behandling. Sånn at vi også oppspår hva er det de har sagt i sine protokoller. Men jeg ser ingen andre som har tegnet seg inn, Leni, så da tenker jeg at du kommer med den orienteringen. Det setter vi stor pris på. Vær så god. Ja, hvis jeg finner det igjen her oppi alt. Der, ja. Det er jo egentlig saken da, så jeg hadde en sånn, jeg skal bare ta det i visningsmodus. Så jeg hadde en sånn inngangspunkt til i rådene i går da. Det er jo tiltak for en mer kostnadseffektiv drift. Det er jo det som er bakgrunnen for dette her, og oppfølging av
økonomiplan, er vedtaket som er gjort i økonomiplan 2021-2024. For de to tjenesteområdene, habilitering og psykisk helse. Så er det sånn at bakgrunnen er jo KOSTRA-tallene fra 2019 om at Alver kommune er dyr på disse tjenestene og ligger veldig mye over andre sammenlignbare kommuner. Og så hadde vi inne på PwC som identifiserte tiltak i rapporten. Og de tiltakene de identifiserte, det kjenner jo til det, så kommer ikke opp i den summen som de vet at innsparingene er i økonomiplanen. De vet at innsparinger for 34 millioner i økonomiplanperioden og 14,7 millioner i 2021, som var ment med en halvårs effekt. Det vil jo si at da er det jo mer omfattende når det er halvårseffekt, sant? Og så er tiltakene som PwC har identifisert, de er på 27,1 millioner, og flere av de tiltakene med store summer er jo, hvis de skal gjennomføres, langt fram i tid. Det vil jo kreve både investeringer og bygg og flere sånne ting. Så det samsvarer ikke helt i forhold til det, og vi har gitt beskjed til formannskapet at vi kommer tilbake igjen i første tertialrapport med hva som kan være realistisk å spare i 2021. Da. For det er veldig vanskelig å se en realisme i 14,7 millioner i år utifra disse tiltakene. Og så er det sånn at her er veldig mange tiltak som ligger i denne rapporten, og flere av tiltakene har jo ikke en sum påkoblet seg. Men vi er avhengig av at de tiltakene blir gjennomført for at de andre tiltakene skal kunne gjennomføres. Og så er det mange, altså de fleste av disse tiltakene vil av hensyn til lov- og avtaleverk kreve tid for å få gjennomført, og vi vil ikke se effekten først gjerne om flere år. Og dette er en etablert praksis i tjenesteområdene som har vært i mange år, og nivået på den praksisen og måten vi gir de tjenestene på vil også ta tid å endre. Som rådmann mener da at arbeidet med tiltakene vil kreve en god og kvalitetssikret prosess, der medvirkningen blir ivaretatt. Og på den bakgrunnen så foreslår rådmannen at vi starter opp et fireårig administrativt prosjekt som er kalt for leiing, kvalitetsforbedring og ressurseffektiv drift i sektor helse og omsorg, som rapporterer i møtene underveis til utvalg for helse og omsorg på det faglige og på økonomi til formannskapet. Og da ser vi for oss at underveis i prosjektet, dette er jo et fireårig prosjekt, så vil det komme opp prinsipielle avklaringer gjennom prosjektet som er opp i egne politiske saker. Målet for prosjektet, det er jo at Alver kommune skal gjennom leiing og kvalitetsforbedring sikre forsvarlige tjenester og effektiv ressursutnytting. Vi har prøvd å satt opp her i forhold til resultatmålene at ta opp i seg de fleste av de tiltakene som ligger i PwC-rapporten og hvor vi ser mulighet for hvordan vi kan konkretisere det. Og vi er veldig tydelige på at gevinsten, som jeg sa her, gevinsten i prosjektet, altså økonomiplan, det som ligger i økonomiplanen, kan ikke vi se er en potensiell gevinst i dette prosjektet. Da. Og så vil prosjektgruppen jobbe med å konkretisere mulige gevinster når vi jobber med konkret og detaljert framdrifts- og milepælsplan.
Og da ser framdrifts- og milepælsplan ut sånn forløpig. Og da ligger her at prosjektgrupper skal lage en konkretisert framdrifts- og milepælsplan som blir lagt fram for politisk, i politiske nivå i juni-møtet. Og så ser en for seg at dette her er et langtidsarbeid, og en tenker at en skal ha årlige, altså årsrapportering, en skriftlig årsrapportering på hvor langt en er kommet i prosjektet for hvert år prosjektet pågår. Da. Og så selvfølgelig en sluttrapport til slutt. Og det er jo ikke før i 24 år. Og på de andre tingene som ligger her i framlegg til vedtak, så er det dette organisering av dag- og aktiviseringstilbud for brukere i habiliteringstjenesten. At det blir evaluert, og så at vi samtidig starter opp en dialog med vekstbedrifter om mulig utviding av tilbudet. Og her ser vi også for oss at her kommer også en politisk sak på dette på et senere tidspunkt, men fra rådmannens synspunkt så er det viktig at vi på en måte har et vedtak på at når vi begynner å starte en dialog uten at man har vedtatt noe, så en starter dialog med vekstbedrift, så er det i samråd med hva politisk nivå er enige med. Da. Og så var det å øke tall på avlastningsplasser. Så er det bare å presisere igjen da, at det er ikke snakk om å samle alt avlastningstilbudet. PwC har jo mange forslag i sin lange rapport. Det er ikke det vi snakker om med dette vedtaket. Det må i så fall komme på et senere tidspunkt. Så det var i grunn det. Kan du gjenta det siste du sa der, Leni? På avlastningsplasser? Nei, om PwC-rapporten. Nei, jeg sa at PwC-rapporten er jo lang og har veldig mange forslag inne i seg, og alt er jo ikke tatt opp her av disse, altså sånne strukturelle endringer. Det er ikke tatt opp, det er ikke det vi ber om her da. Da har jeg, tusen takk Leni for en god gjennomgang, og takk for de som sa at vi trengte den gjennomgangen. Det var veldig viktig. Da har jeg Kirsti, Henrik og Else Marie på det, og da Kirsti, vær så god. Unnskyld meg, men jeg tror Sølvi var før meg, hun har hånden oppe. Hun har hånden før meg, så jeg vet ikke om hun skal få begynne. Nei, jeg tror du Kirsti var før meg, men jeg er her. Okay. Det er for så vidt greit at dere prøver å undergrave utvalgsleieren sin styre og møte i fellesskapet, men den klarte dere ikke. Takk for støtte, Sølvi. Vær så god, Kirsti. Nå stoppte jeg taletid, så nå har ikke du taletid igjen, men du skal få det likevel. Vær så god. Takk for det, og takk for en ny gjennomgang, Leni. Jeg har lest denne rapporten opp til flere ganger, og jeg kjenner at jeg blir faktisk mer og mer litt provosert. Dette går nesten kun på økonomi. Det menneskelige aspektet synes jeg ikke er tatt hensyn til. Og så slår de helt blant annet det vi har sagt i intensjonsavtalen. Tjenester nær brukerne. Her er mye snakk om samlokalisering. Her skal reduseres vedtak. Så jeg vet ikke, jeg synes det blir veldig vanskelig å ta stilling til dette, men samtidig så må jeg si at det er greit at vi kan sitte i gang med en sånn prosjekt for å se på mulighetene. Det var noe annet jeg skulle si også. Ja. Men det er veldig ressurskrevende for administrasjonen at de tillegg til alt det andre dere har å gjøre. Så det vil vel gå litt ekstra kostnader bare på det. Ja, jeg tror jeg må komme tilbake igjen, for jeg glemte rett og slett hva jeg skulle si. Beklager. Ja, da var det et spørsmål egentlig til administrasjonen. Og så i og med at ikke du
hvis noen ønsker en kommentar til Kirsti, så må du gi beskjed om det, for jeg måtte stoppe taletiden, og hun mente at Sølvi var før. Men Leni først, og så har jeg en kommentar som utvalgsleder. Så Leni, vær så god hvis du vil svare på dette med ressurser. Ja, det er klart at det går ressurser til dette, men det går jo av de ressursene som vi allerede har. Det blir jo ikke satt ned noen ekstra ressurser til dette. Ja. Så vil jeg presisere noe. Det betyr ikke at jeg nå sier mitt politiske påstand, men det står vel veldig lite om sentralisering i PwC-rapporten. Det står om samlokalisering. Og da vil sentralisering bli en definisjon. Hvis det å samlokalisere ting på mange er en sentralisering, så er det jo klart at da er det en sentralisering. Hvis den oppfatter samlokalisering som at alt skal til Knarvik, så er det ikke det rapporten sier. Det var vi veldig tydelige på den gjennomgangen vi hadde på rapporten tidligere, der noen politikere var raskt ute og mente at lokalisering var det samme som sentralisering. Det er det ikke. Da fikk vi forklart at det var mange plasser du kunne samlokalisere på. Mange, for eksempel Frekke eller i Knarvik. Det er alt litt sånn oppmøteplasser til nattevakt og den type ting. Sånn at vi må være veldig edruelige i å kalle samlokalisering en sentralisering, hvis den med sentralisering mener Knarvik eller regionsenter eller kommunesenter. For det er ikke det rapporten som jeg har oppfattet det lagt opp til. Men det kan fort oppfattes som det, men vi må få være veldig tydelige på hva vi mener med en sentralisering. Hvis det er samlokalisering av flere tiltak på mange betyr sentralisering, så er jeg enig. Men hvis det betyr at noen tolker samlokalisering på mange som at ting skal flyttes til Knarvik, da må vi i alle tilfeller være veldig tydelige på å be om en utgreiing på det. Så det er ikke det sånn jeg oppfatter rapporten. Da. Men det var bare en kommentar i forhold til dette med samlokalisering og sentralisering. Det er veldig ofte, i hvert fall i mitt hoved, to ting. Yes, da Sølvi, skal du få lov å komme til, og da har jeg Sølvi, Henrik og Else Marie. Vær så god, Sølvi. Ja, nei, altså dette med å organisere dette arbeidet som et prosjekt, da er jo jeg i utgangspunktet skeptisk til, og det er fordi at jeg er redd for at det er lite involvering. Men nå har jeg egentlig i et tidligere møte Leni Dahle sagt at det er vært mye involvering underveis. Men det som er helt klart er at dette er et prosjekt så en starter på bakgrunn av en bestilling fra formannskapet for å gå igjennom disse tjenestene som er berørt her nå, for å spare penger. Og da blir en veldig lett påvirket av et sånt utgangspunkt. Og jeg håper jo at underveis, når for eksempel dette utvalget blir orientert, at det hele tiden blir tydeliggjort konsekvenser for tjenestemottaker. For det at en må gjerne finne mange lure løsninger for å spare penger, men i mitt hode så er det ganske katastrofalt hvis da at det skal gi dårligere tjeneste til de som er tjenestemottakere på disse to ansvarsområdene. Så i alle fall så tenkte jeg at når prosjektet starter, så selv om det har vært sagt dette at en skal ha forsvarlige tjenester, så er denne forsvarlige formuleringen, det er sånn som gjør meg litt nervøs. For det så jeg tenkte er viktig, det er at de berørte av dette her har et liv der en har mulighet til å delta aktivt og utenfor heimen sin.
For da, denne typen tjeneste, det betyr ikke bare tjeneste hjemme, enten det er psykiatri, rus eller det er habiliteringstjenester. Og så har jeg en kommentar til dette med samlokalisering. Det er godt mulig at de tenkte at det ikke da skal sentraliseres, men samlokalisering, for mye av det, det har vært litt av det som vi har vært inne på tidligere i dag, der noen brukte uttrykket ghetto. Og nå vil ikke jeg bruke uttrykket ghetto, da, men det ligger veldig i sakens natur at det har vært en oppsamling av folk med bestemt tjenestebehov på en plass, når en òg tenker samlokalisering. Og så er det noe til disse vekstbedriftene, så jeg forstår sånn at vi på en måte i dag skal gi et signal om vi synes det er ok med kontakt med vekstbedriftene. Og da tenkte jeg er jo kjempeviktig at en får folk ut i noe på noe fornuftig på dagtid. Men det som jeg da lurer veldig på, det er om en har tenkt å bruke de samme personene som yter tjenester hjemme til folk ut i disse vekstbedriftene for å opprettholde hele stillinger med arbeid på dagtid. Og den sammenblandingen av hvem du møter hjemme og hvem du også møter da på et arbeidsaktivitetstilbud, da har jo ikke vært veldig godt oppfattet, i hvert fall i forhold til sentrale retningslinjer tidligere. Det er det ene, og det andre er at det er viktig at en møter folk som er god på å tilrettelegge i arbeid og aktivitet utenfor. Det er det jeg vil si foreløpig. Takk, Sølvi. Da er neste inntegnet taler. Jeg ser ikke noen som har i chatten eller andre steder har bedt om replikk til deg. Så da er neste taler Henrik Weber. Vær så god. Ja, takk. Takk, Lini. Det har jo blitt sagt allerede, det er vel kanskje også ikke overraskende, jeg er personlig litt skeptisk mot denne PwC-rapporten, fordi det går det selvfølgelig stort sett bare om penger. Spørsmålet er hvor tid vi som politikere i helse og omsorg bikker det punktet at vi ikke har noen påvirkningskraft lenger. Altså når vi blir informert underveis, så er det informasjon, det er bra, men da har vi ikke mer mulighet til å ta vedtak. Så hvor er det punktet der vi bikker denne grensen for å ha påvirkningskraft på en avgjørelse, eller at vi bare er mottaker av informasjon? Kanskje utvalgslederen kan spørre Linje om hun kan si noe. Var du ferdig, Henrik? Ja, nei, veldig godt spørsmål, Henrik, og det sto på lista til utvalgslederen også i utgangspunktet. Så bare for å kanskje Leni da slipper å svare flere ganger, så er det etterhånd hvor er det politiske handlingsrommet vårt skrevet inn i dette prosjektforslaget, for det ser jeg ser av for ikke utvalgsleder veldig tydelig, og jeg ser Henrik har jo også snakket om det samme. Så hvis Leni kan gi oss et svar på spørsmålet til Henrik, og det som jeg også tok opp, altså hvor er det politiske handlingsrommet skrevet inn, for det virker litt utydelig i tekstform. Vær så god, Leni. Ja, det er jo det som jeg tenkte, som jeg sa i sted, så kjenner jeg opp politiske saker underveis i prosjektet. Og med å ha den tette dialogen og informere underveis, så har vi den dialogen på hva som er prinsipielle saker og hva vi skal lage en sak på, som skal være vedtak på. Så det var sånn det var tenkt. Sånn at, for vi kan ikke se alle saker framfor oss før vi har begynt i prosjektet. Og vi
vi må også spille litt ball for hva det mener også i prinsipielle saker her underveis. Så det er egentlig det vi tenker med oss, å ha denne dialogen i alle møter og informere når vi har kommet så langt, og tenker vi sånn og sånn. Ja, da sier det, da vil vi ha en politisk sak på det. Det var sånn man tenkte metodikken da. Ja. Og så kan jeg svare på en ting til, Ståle? Ja, kjør på. Og det var i forhold til det spørsmålet, eller den kommentaren som Sølvi kom i forhold til sammenblanding av personer som jobber i bufellesskap og i vekstbedrifter. Det er ikke sånne føringer som vi har nå. Det blir jo en del av hele evalueringen av dagtilbudet og når vi starter med den. Så da vil vi jo komme tilbake igjen til hva som vi kommer fram i den evalueringen. Så det blir jo en sak på senere. Ja. Ja, takk. Da så jeg ikke noen, i hvert fall i chatten eller i Alver TV, som ba om replikk utover det. Er du fornøyd med svaret, Henrik, eller vil du ha et svar, ytterligere utdyping av spørsmålet ditt til Leni? Nei, jeg sitter jo og tenker for meg selv hva jeg skal gjøre. Vi sitter alle for oss å tenke, så, men i motsetning til oss andre så har du et vakkert lys bak deg, hos oss andre er det litt mørkt, så da kommer du tilbake med noe godt senere i møtet, det setter vi stor pris på. Da er det altså Marie Dahle, vær så god. Takk skal du ha. Selvfølgelig så kan en jo, som de andre har også nevnt, si forskjellig om denne PwC-rapporten og ting vi ikke er fornøyd med der. Men det skal jeg la ligge nå. Ellers så, jeg er ikke helt på linje, men selv er at jeg er så kritisk til at de legger det opp som et prosjekt. Jeg tror det er en lur måte å jobbe på når det gjelder dette her. Og som Leni sier, så kommer vi jo tilbake igjen til utvalget med stadige oppdateringer om dette her. Så, og det de ber oss om spesielt i dag, det som er rådmannen sitt fremlagt til vedtatt, det er jo om vi er enige i at de skal være i kontakt med vekstbedriftene for å utvide antall plasser der, og også øke tall avlastningsplasser til barn og unge ved kvasten bostad, og avvikle kjøp av plasser til private aktører. Og, jeg må si at jeg ser jo positivt på at de har mer kontakt med vekstbedriftene, hvis de kan ta mer. Og jeg vet jo i forhold til AUFER at de har jo etterlyst mer, de kan, mer folk de kan få jobbe med tidligere. Og også øke plasser på denne kvasten og avvikle det private aktører, som er jo veldig dyrt i andre kommuner. Det, jeg stiller meg positivt til det forslaget som rådmannen har lagt frem her. Det vil jeg få si nå først. Takk. Ja. Da har jeg ikke flere som har spurt om det, men jeg har en replikk. Noen har budd om en replikk, så vær så god, Henrik Weber. Ja, jeg er for så vidt enig med Else Marie. Det er det eneste som jeg snubler over, er at det er koblet sammen med denne PwC-rapporten. Da gir du liksom allerede innpass i dette og legger det som en grunnlag. Men det kan selvfølgelig ses fra begge sider. Så det er bare det. Ja, da ser jeg at jeg har Kirsti Floen, men jeg har også Sølvi Knudsen og jeg har Leni Dahle. Så da er det min rekkefølge følgende. Sølvi først, så Kirsti Floen, og så Leni til slutt. Hvis ikke det er noe Leni vil oppklare før vi slipper til de neste. Hva tenker du, Leni? Nikk eller rist sånn på hodet? Det er egentlig en tilleggsopplysning, enda en tilleggsopplysning i forhold til dem kvasten. Kjør på. Ja, og da går det på det at vi har et veldig, det er et veldig behov for avlastningsplasser for barn og unge, og vi trenger flere sånne plasser. Det er mange familier
som er sliten. Sånn at selv om det er ikke et, sånn, direkte å gå ned på innsparing, da, men vi skal gi et forsvarlig og godt tilbud og følge lovverket, så vi trenger flere avlastningsplasser. Det var bare det jeg ville si. Ja, da skal jeg slippe til de andre, men så er det litt kjekt å være utvalgsleder av og til, for da kan en jo si visse ting innimellom. Og jeg er veldig glad for at Leni sier dette om Kvassen, at vi trenger flere tilbud, og at administrasjonen da med Leni i spissen sier at det blir jo ikke nødvendigvis en innsparing. For hvis alle forsvarlige tjenester skulle forsvares i alvor med innsparinger, så ville vi som politikere sannsynligvis lurt på hva det var. Sånn at vi er veldig glad for at den faktisk viser den romsligheten også i helse og omsorg med kommunalsjef Dale i spissen, til at man må gå over til å øke etter behovet og etter hva som oppstår. Så det var en veldig betryggende informasjon fra Leni til utvalget, tenker jeg, rundt dette. Sånn at man er i stand til å justere når man har behov for det. Og det er jo et fleksibilitetssystem vi må ha på plass, tenker jeg, Leni, som er viktig for familie og tidlig innsats, som vi har diskutert tidligere i dag. Da hadde jeg vel Sølvi, og så hadde jeg Else-Marie etterpå. Vær så god, Sølvi. Ja. Nei, altså, når jeg har vært skeptisk til organiseringen, så er det fordi at jeg har faktisk hørt at det har vært brukt tidligere, med veldig lite påvirkning på et tidlig tidspunkt. Derfor så har jeg hatt behov for å uttrykke min skepsis. Men som sagt så har nå Leni Dale egentlig vært veldig tydelig på at det skal legges opp til involvering i ulike sammenhenger, ikke minst også brukerpåvirkning. Sånn at jeg kommer jo selvsagt til å støtte at en jobber i dette prosjektet. Men allikevel så har en jo et behov for å minne på hvorfor dette prosjektet er kommet. Og dermed så blir det sånn at du kjenner litt sånn magefølelse på det. Og det er jo knytt til den PwC-rapporten som Henrik sier. Ellers er jeg jo selvsagt enig i at det er viktig å ha kontakt med vekstbedriftene. Jeg synes at det har nok vært alt for lite tilbud til mange til å komme seg ut av heimen på noe aktivitet og arbeidsretter på dagtid. Og er veldig enig i at en slutter å kjøpe tjenester til avlastning langt vekk. Men i går var jeg på det møtet litt sånn skeptisk, for da at jeg oppfattet at dette var i tråd med PwC-rapporten, der en skulle samlokalisere all avlastning. Sånn at det er jo vårt avkreftet at det ikke er det det dreier seg om. Så jeg synes det er to veldig gode forslag. Samtidig så kunne jeg tenkt meg, hvis den klarte å stable på beina, da vet jeg ikke som var gjort i rådet for mennesker med nedsatt funksjonsevne i går. Så jeg godt kunne tenkt meg å sette litt på om det er noe i dag vet jeg ikke som en kunne samlast om og lagt inn i vedtaket som vi skal gjøre. Men jeg vet ikke om det er mulig å få til. Takk. Ja, det var replikk jeg egentlig slapp deg inn på, så det ble en del andre ting, men det tar vi med stor høyde i utvalget, så det går fint. Og så sa jeg vel noe feil i sted. Det er vel ikke Else-Marie som har bedt om replikk til seg selv, det er Kirsti Floen som har bedt om replikk. Det nikker seg i det. Sånn at da, Kirsti, vær så god. Og det er jo da til Else-Marie sitt innlegg. Vær så god. Ja, takk for det. Det var angående med disse her vekstbedriftene. For det var Else-Marie som snakket med litt her. Her må vi bare si at Alva kommune har gjerne vært alt for dårlig til å bruke vekstbedriftene, for at vi eier av vekstbedriftene. Så det oppfordrer virkelig kommunen til å bruke de mye mer enn vi har gjort. Og så veldig glad for at vi skal avvikle mye flere kjøp av tjenester. Og så en digresjon i tillegg til denne PwC-rapporten. Noen
noe som sto i den, det var at vi hadde litt for høy kompetanse i alvor i forhold til landsgjennomsnittet. Men jeg tenker at det må jo være en fordel det at vi har veldig høy kompetanse i alvor på mulighet. For da kan vi gjerne gi forsvarlige tjenester. Takk. Ja, da ser jeg ingen flere egentlig inntegnet i utgangspunktet. Men det vil vel ikke overraske noen som helst at utvalgslederen har og sett gjennom papirene og sett på ting. Og jeg er litt sånn usikker på nå om jeg skulle ha tatt et gruppemøte først, men jeg prøver meg uten det i utgangspunktet. Da får jo hele utvalget og høre utvalgslederen sin tanke rundt dette. Og da håper jeg at dere har prosjektforslaget versjon 24.03.21 opp. Altså det dokumentet, hvis dere kan ta opp det. Så har jeg noen spørsmål og noen betraktninger rundt prosjektframstillingen da. Og så kan kanskje Leni Dale eller kanskje Helge Kvamme også er til stede, i møte, sånn at den kan svare hva den har tenkt. Og da vil jeg egentlig ganske raskt bla meg ned til det som heter 3-3, som er effektmål. Og det kan godt gjerne hende at jeg nå dette i en felle som jeg ikke skulle ha dødt i, og som jeg har påpekt for andre politikere. Det dreier seg ikke om nynorsk og bokmål, for det kommenterer jeg aldri. Men hvis en ser på oppbygging av effektmål, så blir de for meg historiske og ikke mål. Sektoren har god ressursutnytting, det er en påstand, det er ikke et mål. Sektoren skal ha en god ressursutnytting, det er et mål. Utgangspunktet, mens det bruk av ordet god, eller har, mener jeg, det er historisk betinget, og jeg tenker at vi må, nå ser jeg litt på Leni og på Helge Kvammen om det rettest, eller om vi må gjøre et vedtak på det, for det er akkurat det samme at sektoren har styrket leien og kvalitetsforbedring, det er, hvis vi har gjort allerede, så er målet nådd, da er det ikke et mål, men hvis vi ser at sektoren skal styrke leien og kvalitetsforbedring, så er det et helt annet mål vi kan måle etterpå, at er det blitt bedre. Og det samme på C, tjenestemottakere og pårørende opplever medverknad. Ja vel, det er historisk, fremtidsrettet. Tjenestemottakere og pårørende skal oppleve at de har medverknad. Eller de skal ha medverknad. Det er kanskje det som er effektmålet, og ikke at de bare skal oppleve at de har det, men tjenestemottakere og pårørende skal ha medverknad i utgangspunktet. Og sektoren har det, der kommer du til det samme ordet som går på skal og ikke har. Det var den første kommentaren, så jeg tenker jeg synes det er greit å se på. I tillegg så er det i punkt 4.3, prinsipielle spørsmål, der tenker jeg at vi som politikere burde ganske tidlig her hatt en avklaring på hva er det vi ser på som er prinsipielt. Det er for så vidt greit nok at prosjektet og rådmannen sier hva de tenker er prinsipielt, men hva er det vi som politikere tenker prinsipielt, og hvordan tangerer det vår politiske handlingsrom, som Henrik Weber toucher innom her, sant, i utgangspunktet. Og for min del så dreier det er å få en avklaring i hva er prinsipielle avklaringer. Det burde kanskje kommet opp som en egen sak, Leni, i et møte, og ikke bare vente på en rapport. Der en sa, er det strukturelle endringer, samlokalisering, er det prinsipiell sak, reduksjon i vedtak er det jo ikke, for det er jo forvaltningsmessig, men reduksjon i tjenestelevering, altså hva er prinsipielt? Det er så lett å si hva som er prinsipielt fra deres side og opp til oss, mens vi sliter mer med oss å se hva dere tenker, eller hva vi tenker er prinsipielt. Og dette må jo samstemmes med hva er det som skjer i helse og omsorg som er delegert og er rådmann sitt ansvar og ikke et politisk ansvar. Så der sliter jeg egentlig med å se at prosjektet klarer å opplyse meg om hva som er prinsipielle ting, for å si det på den måten. Jeg ser struktur som en av de, definitivt, men er det annen type organisering som er det? Så der er det den politiske øye jeg ikke klarer å finne klar i. Så vil jeg gjerne ha svar på
prosjektstyre, administrativ styringsgruppe, er det rådmannsgruppa, altså toppleierne i kommunen, eller, for der står det ingen navn plutselig, der står det bare administrativ styringsgruppe, men det står liksom ikke hvem er det som er i denne gruppa. Og det gjør ingenting når et prosjekt skal gå over 4 år at det faktisk står navn der i tillegg, sånn at hvis folk går ut og inn her så kan det være greit å vite når vi får inn nye folk i utgangspunktet. Det var det. Hvis dere da blar med videre til 5.3 som en framdrift og milepelsplan, så vil en se det at vi er nevnt opp i politiske møter, og der står det rapportere i alle møter ved endring i framdrift. Og da lurer jeg på, er det en rapport i alle HU-møter vi skal få i utgangspunktet? Så første 8.6 som det står der, så det er sikkert riktig, men om det er det dere gjør, eller om det er egne møter. Og så tenker jeg, det er vel ikke bare når man skal lage en sånn milepelsplan, så rapporterer jeg alle møter med endring i framdriftsplanen. Det bør vel også gjerne stå en egen kolonne der, eller en egen rad heter det når det går den veien. Under politisk møte så sier jeg politisk møte og så vedtak i aktuelle saker. Altså i utgangspunktet at vi ser at det er en del av planen. Ikke sikkert det kan være eget, men det, jeg ser litt lite hvor vi skal gjøre vedtak her når vi bare får rapportert, altså hvor er den politiske handlingsrommet i utgangspunktet. Så det er det ene. 5-6, det sier dere noe om risiko og usikkerhet. Og det vil vel ikke være veldig stor overraskelse hvis med samme at ordet risiko blir skrevet en plass, så går øynebrynene til utvalgslederen opp av en av merkelig årsak. Men jeg tenker at der må vi faktisk, det står økonomiske rammer, krav til innsparing i ulike prosjektfaser. Altså det regler at det er en usikkerhet i prosjektet, for prosjektet sin del, det er de politiske vedtakene. Det er kanskje det dere mener med krav til innsparing i ulike prosjektfaser, men det er også en risiko at kommunestyret i Alver faller sammen, samarbeidet avsluttes av en årsak, eller det skjer noe, det har skjedd i politiske saker før, og det er klart at det er definitivt en usikkerhet i prosjektet, og vi klarer å være det samme kommunestyret om 2,5 år, for så er det på den måten, og det samme flertallet blir etablert til enhver tid. Så jeg sier ikke dere skal skrive det inn, men for meg er det en risiko, det politiske der. Det kan godt hende dere har mener det er skrevet inn i den økonomiske rammen, for dere skriver det i setningen over, det er motstand mot endring i ulike prosjektfaser fra ulike aktører. Motstand, hvem er det kan, dere kan få motstand fra, og det er klart dere kan definitivt få motstand fra politiske, altså det politiske landskapet, og ikke få veta at de tingene dere trenger. Og det vil påvirke både framdrift og andre ting i utgangspunktet. Det var mange spørsmål, Leni, så du noterte flittig. Nå er jo jeg selvfølgelig et annet dokument, så jeg kan ikke se om noen har sagt at de har bedt replikk på det jeg sier, det er lov. Jeg vet ikke om Sølvi har en gammel hånd. Er det en gammel hånd, Sølvi? Nei, hun er helt fersk. Hun er helt fersk. Da kan gjerne du få komme til, og så regner jeg med at Leni kan svare på noen av de spørsmålene jeg hadde der. Men vær så god, Sølvi, først. Ja, altså i den der punkt 2 der konklusjon på side 2, jeg må bare få avklart om en bare viser til PwC-rapporten, eller en faktisk tenker i dette prosjektarbeidet og på kort sikt vurdere mulighet for å gå ned i kompetansekrav ved ledig stilling. Og jeg, altså det som Kirsti var inne på i stad, jeg må jo si at jeg synes faktisk at det å begynne å snakke om å gå ned på kompetansekrav, det må være en aldri så lite fallitt erklæring. Hvis vi er så heldige at vi har tilgang på god faglig tjenesteytere, så synes jeg faktisk at det er alvorlig. Men det er mulig å være vise til rapporten og ikke ha tatt dette inn
i selve prosjektet. Nå har vi ikke med noen mulighet til å komme med noen forslag til endringer, men jeg må si da at jeg er veldig skeptisk. Og helt uvanligt, tenker jeg, da de fleste ønsker det motsatte. Ja, takk til deg. Det var litt sånn midt imellom et nytt innlegg, en ny sak i forhold til hva jeg snakket om til Leni, da, men Leni kan jo gjerne svare på det samme renno. Vær så god, Leni. Ja, det var... Jeg vet om jeg har fått med meg alle spørsmål, eller, men jeg skal i hvert fall prøve så godt jeg kan her. Det er jo et administrativt prosjekt, og det følger jo den metodikken for administrative prosjekt. Så administrativ styringsgruppe, det er rådmann og de to assisterende rådmann. Når det gjelder formuleringen av effektmål, så er det sånn det er tenkt at når vi har gått gjennom alle de resultatmålene og vi er ferdige med det, så er dette blitt effekten. Da har vi en god ressursutnyttelse. Så det er sånn det er tenkt i forhold til det. Når det gjelder risiko, så er det jo klart at nye forslag som kommer inn skal jo alltid risikovurderes. Sant? Hvis jeg skal gjøre noe endring på måten vi yter tjenestene på måten vi... Ja, her er jo ikke så veldig mye snakk om lokaliseringsdebatten akkurat i dette her prosjektet. Da. Men i den grad det er nye operasjoner, så skal jo det risikovurderes. Det ligger jo i vår metodikk. Når det gjelder prinsipielle spørsmål, så er ikke det så veldig godt for oss å ta opp hva som det blir før vi har kommet i gang med prosjektet. Men det er det som er meningen, at vi rapporterer og går igjennom i alle møtene med helse- og omsorgsutvalget, sånn at vi får opp hva som er prinsipielle spørsmål. Dette handler jo litt om også... Det handler jo litt om å bli kjent med hverandre. Det kan hende at ting det mener bør er prinsipiell sak, så administrasjonen i utgangspunktet ikke tenkte det var det, men at vi på en måte har den dialogen, og så blir enige om hva som skal opp som egne saker. Så det var tenkt at det skulle skje i disse møtene. Så det viste jo også i presentasjonen da at... prinsipielle saker skal opp som egne saker, og at vi da har det i dialog for hva som er prinsipielle saker. Av og til er det en del ting som faller litt sånn litt midt imellom, så det kan være litt vanskelig, og vi trenger å diskutere det. Det var i grunn av det jeg hadde notert meg, var noe ja, ellers. Nei, jeg synes du svarte godt ut, jeg er enig på det som du sa rundt både disse her mål og prinsipper og den type ting, så jeg er fornøyd med svaret. Jeg kommer ikke med noen forslag til endring, og jeg skal si hvorfor jeg ikke gjør det. For jeg sa vel det i mitt innlegg at det er ikke snakk om å komme med forslag til endring. For meg så dreier dette seg om å ikke vete prosjekt, men å vete at dere skal starte et prosjekt. Det er et administrativt prosjekt, og prosjektplanen er deres. Det er ikke en politisk vedtak av prosjektplanen. Prosjektplanen ligger med som en del av saksframstillingen til oss for å starte prosjektet. Men vi skal ikke veta en politisk prosjektplan. Jeg vet ikke om du er enig i den framstillingen, Leni, men det er sånn jeg oppfatter det. Det var derfor jeg sa det, at jeg kommer nok ikke til å komme med forslag, men jeg spør det i stedet for det. Og det er vel sånn gjennom saksframstillingen er tenkt. Det var sånn det var tenkt, så siste som du sier her. Så det er jo å vite at når vi skal imøtekomme det innsparingspotensialet, eller det som ligger i økonomiplanen, og gå inn i PwC-rapporten, hvordan kan vi tilnærme oss det? Og det rådmannen mener er at vi da kan samle det som et eget prosjekt som faktisk går over flere år, hvor vi har denne kvalitetssikringen. Vi må huske at vi har
Vi har lov og avtaleverk, og vi har forskrift for kvalitets, for ledelse og kvalitetsforbedring. Alt dette er vi nødt til å følge, og vi må sikre oss at alle får forsvarlige tjenester underveis. Så blir det vår oppgave å synliggjøre om ikke vi klarer å holde rammen på å gi de forsvarlige tjenestene. Da er det jo av og til sånn at vi må da be om mer penger i stedet for. Ja, takk. Det var en god oppklaring fra administrasjonen på dette rundt, for det er ikke sånn som for eksempel i et byggeprosjekt der vi vet at en prosjektplan eller noe sånt, så det er å si det på den måten. Det er innenfor det handlingsrommet som rådmannen har fått til å håndtere dette. Da har jeg Kjersti Floen igjen som taler, hvis jeg ikke har hift ut noen kommentarer eller andre ting på tidligere. Så vær så god, Kjersti. Takk for det, og takk for veldig oppklørende, Leni. Så gleder jeg meg til samarbeidet fremover, og så regner jeg med at vi vil få dette på hvert eneste møte, sånn at vi blir fulgt tett opp. Så takk igjen. Det betyr, Kirsti, at vi får dette pluss covid-19 i hvert møte fremover, vil jeg tro. Det er vel de to tingene vi kommer til å være fast på agendaen. Det er et viktig prosjekt i kommunen. Jeg ser ikke flere inntalere. Er det noen som ligger på lista mi et eller annet sted som jeg ikke ser? Så er det bare greit å få en kling på øra her. Nei, det er du har ikke sett. Da foreslår jeg at vi tar denne opp til votering. I utgangspunktet, og da er det tilbake til det jeg sa, at i utgangspunktet så er jo ikke dette, vi vedtar ikke et politisk prosjektmandat i utgangspunktet, det vi vedtar at PwC-rapporten kan svares utover 4 år, det er jo egentlig det vi gjør et vedtak om, sånn som jeg har tolket kommunalsjefen i utgangspunktet. Og det er litt viktig, for at diskusjonen i en tidligere politiske settinger rundt om har gjerne vært mer rettet mot det prosjektvedtaket, kanskje, enn det har vært rettet mot det her, og det blir litt mer klart i dag for meg i hvert fall. Så hvis vi er klare til å votere da, så er det bare et forslag. Det forslaget er jo dette med 4 års administrativt prosjekt. Jeg leser ikke opp igjen forslaget. Jeg anser ikke det for å være nødvendig. Og de som da, hvis det ikke noen ber om det, når det ikke er sett, da starter vi voteringen. Og de som stemmer for rådmannens forslag, gjør det med å bruke grønn knapp. De som stemmer imot, gjør det med å bruke rød og med stemmen. Og der har vi i hvert fall fått inn Astrid, men Astrid har ikke stemt den dag. Jeg kan registrere stemmen din, Astrid, manuelt hvis du ønsker. Så bare si du hva du stemmer, så kan jeg registrere det. Ja, nei, jeg prøvde på å stemme her, men jeg får det ikke til også. Nei, men det er lov. Du, er ikke, du stemmer for. Ja, da stemmer jeg for deg, og da er det enstemmig med de 7 som er representert i møtet. Da er vi kommet et langt skritt videre i håndtering av en rapport som kanskje både ga håp og også fikk oss politikere til å både tenke og se fremover og også involvere oss, og det synes jeg er veldig positivt. Da, Leni, har jeg bare en sak igjen, og det er 16.21. Det er meldingen til utvalg for helse og omsorg. Så da gir jeg ordet i utgangspunktet til Leni. De vi skal få her, det er jo følgende meldinger. Det er status på koronavaksinering, og så er det innflytting i helsehuset. I utgangspunktet det er det de to vi har satt opp denne gangen på meldingorienteringen. Vær så god, Leni.
Jo takk. Nå håper jo jeg at jeg slipper å rapportere så lenge på covid-19 som jeg skal gjøre på prosjektet. Det håper vi også. Ja. Men inntil videre så er det nå i aller høyeste grad levende dette her. Så det vil bare si i forhold til korona da, eller covid-19, det er det at heimesidene til Alver kommune, de er hele tiden oppdatert på hvor mange som er vaksinerte til enhver tid, og hvor mange som er smittet til enhver tid. Sånn at det er egentlig der som det blir lagt ut etter hvert da. Nå er det sånn at det er de nasjonale rådene som gjelder for Alver kommune per i dag. Vi har jo registrert at nabokommunen Bergen kommune nå har gått strammet inn på ting. Vi håper jo at vi slipper det her, men sånn er det jo med dette viruset, at plutselig så kan det bli utbrudd og eksplosjoner, og så gjør at vi må handle på kort varsel. Så her blir alltid, dette blir vurdert hele tiden i forhold til smittesituasjonen som er i kommunen. Men per nå så er det bare de nasjonale kommunene og omegnskommunene her. Omegnskommunene til Bergen holder seg til. Når det gjelder vaksine, så har jo det vært utrolig frem og tilbake igjen i forhold til at denne AstraZeneca-vaksinen gikk ut av holdt på å si markedet, eller i hvert fall ut av vaksinasjonsprogrammet. Så vi har, det er bare den Pfizer-BioNTech-vaksinen som er nå. Men det gode er at vi har jo fått vite at vi får flere og flere doser, og det er sagt nå at i løpet av sommeren så skal vi få såpass mange at vi, når sommeren er over, så skulle vi ha vaksinert de fleste av våre innbyggere da, som skal vaksineres. Vi får håpe og tro, det skifter jo hele tiden etter disse opplysningene, men sånn er det, og vi får aldri vite leveransene mer enn 1-2 uker før tiden. Sånn at vi har nå gitt 5232 doser i Alver kommune, og 1651 av disse er ferdig vaksinerte. Og dette betyr at alt kritisk helsepersonell har fått sin første dose. Og i forhold til vaksinasjonsplanen for helsepersonell, så ble jo ikke den som gjennomført på samme måte som det Alver kommune hadde lagt opp til utgangspunktet. Fordi at vi fikk beskjed fra FHI at det var kun kritisk helsepersonell. Og kritisk gjelder ikke alle grupper. Vi hadde laget en prioriteringsplan som gikk for alle grupper ned igjennom. Så vi er i hvert fall ferdige med det, og forrige veke så fikk alle seg 67 år sin første dose, eller de fleste da har fått den, det er alltid noen vi ikke har fått tak i. Og så de som er definert som høy risikogruppe mellom 18 og 64 år. Så den veka her så starter vi vaksinering i risikogruppe 5. Altså de som har underliggende sykdommer 55-64 år. Og det var sagt at de skulle få bli vaksinert på fastlegekontoret. Nå er det gjort en endring på det. Det er lagt ut på hjemmesiden at det er de får en tekstmelding fra koronasenteret, og at de skal vaksineres i Nordhollandshallen, de fleste. Det kan hende noen som blir hos fastlegen, men det meste blir i hallen. Det er litt mer krevende å administrere en Pfizer-BioNTech-vaksine som må gis på et så kort intervall enn hva det er når vi har AstraZeneca, som står så mye lenger. Ja, ellers så er det jo vaksinering i dag da, og
vi får i denne veka og neste veka så får vi nesten 2000 doser. Så det blir jo gitt dose 1 og dose 2. Ja, det var i grunn av det som er på vaksinering. Ellers får vi jo tilbakemeldinger på at det fungerer veldig fint med massevaksinasjon i hallen. Er det noen spørsmål til Leni før jeg oppfatter at nå var du på avslutning, Leni, der på vaksinering? Er det noen spørsmål til Leni der? Ja, jeg har bedt om ordet, men... Ja, jeg ser en hånd. Vær så god, Sølvi. Nei, jeg vil jo bare si at jeg hører til en av de heldige som har fått første dose. Og jeg må bare si det er skikkelig profesjonelt og ordentlig opplegg. Så det er veldig bra. Flott. Jeg har et spørsmål, Leni. Nei, det var Sølvi sin hånd jeg ser fortsatt. Jeg har et spørsmål. Har vi et system som gjør at vi kan ta imot doser tidligere, altså i forhold til hva vi har planlagt? Du snakket noe om planlegging, altså hvor mange klarer vi å vaksinere på et døgn, og klarer vi hvis vi får tilbud om ekstra vaksine og håndterer det? Svaret er ja. Vi tar imot alt vi kan ta imot, og vi rigger oss deretter. Ja, fantastisk. Så det har vi laget et scenario på, hvor vi har mulighet til å ta veldig mange flere hvis behovet er der. Men utfordringen er jo det at vi ikke får så mange på en veke. Da, sant? Sånn at det skal vi klare. Så vi sitter jo vaksinen, og vi har tatt imot både påskeveker og alt. Vi har ikke satt noe på vent. Vi har tatt imot alt vi har fått mulighet til å få da. Så, men utfordringen med denne her vaksinen er jo da, sant? Da er det 5 dager du må sette den på. Og så er det sånn 6 timer fra du tar det ut i romtemperatur. Vi følger jo strengt FHI sine retningslinjer her og prioriteringsrekkefølge. Så det er ikke sånn at om vi mener at noen andre burde vært prioritert foran, så har vi ikke anledning til det. Det er FHI vi er forpliktet til å følge den prioriteringsrekkefølgen der. Så er det noen som har fått som har gått litt utenfor prioriteringen, og det er på grunn av der vi har satt igjen med noen restdoser. Og da har vi full kontroll på og full oversikt hvem som har fått og hvorfor de har fått. Vi har liste over reservepersoner som kan komme på kort varsel og få vaksinen. For eksempel i dag så er det de som er kalt inn i dag, og så har vi da reservelister på folk som da kan komme hvis vi ser at her har vi igjen, for det er ikke alle som møter opp til sin vaksinasjonstime. Så vi har et godt rigget opplegg for det. Men det er noen som har fått i stand for å kassere dosen. Da. Det er jo veldig synd. Altså, vi bruker alle dosene våre. Og så er det egentlig sagt at du kan få 6-7 doser på disse. Og jeg vil jo si at i Alva kommune så har vi fått ut, de fleste har vi fått ut 7 fullverdige doser. Og det vil si at det vinner vi jo ganske mye på når volumet er så stort. Ja. Veldig, veldig bra. Så får vi jo håpe at korona ikke skal være med oss inn i samfunnsdelen, tilbake til den saken vi hadde tidligere på samfunnsdelen, om vi skal bo sentralt eller ikke. Vi får fortsatt bo desentralisert selv om det er korona, det er jo positivt. Nei, men gode svar, Leni. Da har vi et annet stort sak som går på innflytting av helsehuset, og da håper jeg at vi snart utvalget kan få en omvisning i dette fantastiske bygget i Knarvik når bare koronaen tilheter det. Så vær så god, og at Leni, jeg vet at Leni har det på kartet sitt, for å si det på den måten, så det skal vi få den dagen vi har, og da skal vi også feire med fiskegrateng, tenker jeg, etterpå. Vær så god, Leni, da kan du få orientere om helsehuset.
Jo, nei, det er ikke egentlig så veldig mye å si. Vi ønsker jo absolutt å få ha møte i helsehus, og at vi tidlig på høsten kan ha utvalgsmøte der. Nå er jo ikke utvalget her så stort, at vi vil jo kunne ha møte der med god avstand. Så vi håper at når vi er ferdig med sommeren, at vi kan få ha møte der. Og at vi kan få ha en sånn befaring i huset. Det er et veldig flott hus, og mange tjenester har allerede flyttet inn, sånn som Helse Bergen sine tjenester er jo flyttet inn, mens Alver kommune sine tjenester er forsinket, og det er på grunn av leveransen på møbler som ble forsinket. Og det sies at det er koronens skyld at det er blitt en forsinkelse i leveransen på møbler. Møbler og utstyr. Mm. Vi skal flytte inn nå. Det er gjort klar plan for innflytting mellom 18. mai og 27. mai. Så da, i den perioden så flytter alle våre tjenester inn. Og jeg kan bare gjenta at hva tjeneste det er. Så er det PPT. Det er fysioterapi og ergoterapi. Fysio har begynt å bruke litt treningssalen, så de har kommet litt inn, men de har ikke flyttet inn med kontorene sine og behandlerne enda. Det er Nordhordland legevakt og øyeblikkelig hjelptilbudet. Det er helsestasjon, og det er fastlegekontor, det er Helsetunet fastlegekontor, det som er i kjelleren på Nordland legevakt er i dag. Så er det psykisk helse og rus, og kommunepsykologer og barnevernet. Så de begynner innflyttingen som sagt 18. mai, og skal være inne i løpet av innen den 27. Barnevernet er de siste som flytter inn, de flytter inn 27. Så er det jo kanskje der du flytter inn med kontor, er noe ikke det som er kanskje det mest kritiske, men i dette her så er det jo mest kritisk i forhold til når vi flytter legevakten. Så der er jo gjort med en god risikovurdering, og jeg har en god plan for hvordan det foregår, og hvem som, altså vi har, det er jo VOS, legevaktsentralen på Voss som er backup når Nordhordland legevakt er ute. Så de vil jo være de som besvarer 116-117 i den perioden når vi flytter sentralen. Men ellers er det laget, dette har en jobbet med lenge og klar plan for innflytting. Når det gjelder øyeblikkelig hjelp døgntilbudet, så har jo ikke det vært i drift nå etter covid-19 kom, fordi at av smittevernhensyn så kunne en ikke ha det i nåværende lokale. Vi regner med at det er oppe og går i løpet av, altså de må flytte inn med alt utstyr og sånn, vi regner med at det skal være, de trenger litt av veke på seg før de har fått det i full drift. Ja, det var i grunn av det jeg hadde tenkt å se om det. Tusen takk. Og så trenger det ikke protokollføres at utvalgsleder har bestilt fiskegrateng og ikke hvit dame den dagen vi skal åpne der nede for utvalget. Det er sånn at den tydelige bestillingsstendtallen er, tenker jeg, i utgangspunktet. Det var det. Blir det fiskegrateng til deg, og så blir det hvit dame til oss andre? Ja, gjerne det. Nei, men hvis ikke det er noen andre som har spørsmål til helsehuset, jeg kan bare bekrefte det lille jeg har sett av det, at det ser ut til å bli et fantastisk flott bygg og godt innredet og i det hele tatt, så det blir veldig, veldig bra. Vi skal være glad for det vedtak om å gå inn i et sånt prosjekt i Alver kommune sammen med de andre. Så hvis ikke noen har noe mer å si, så må jeg igjen bare takke for et hyggelig møte, så det er alltid i helse- og omsorgsutvalget. Det er veldig, veldig kjekt å jobbe sammen med dere. Jeg gleder meg til vi skal jobbe mer med samfunnsdelen, og derfor meg og Leni ta en runde sammen med Mai Irene og se om vi kan få satt opp noe mer tid
och spissa det mer mot Horn om vi ska för vi går det så att inte vi kommer in i höringsrunden av samfundsdelen och så kommer vi som parti där vi egentligen ganska eniga om mycket så det måste vi se om vi får till igen men det tar vi då i fortsättelsen av detta möte tänker jag alltså när vi tar en telefon eller något sånt så snackas med dig. Så då tänker jag att den sista saken tas upp till votering. Går det an för utvalgsledaren att trycka på enstämmig? Nu ser jag Astrid och Roy och de har då nickat för hela utvalget ser ut så då ja. Blev den vetat enstämmig. Då har också Västern vetat fiskepudding och för att se det bra mot den. Det blev tagit med in där. Tack för idag. Ufattelig hyggelig att vara på Teams med dere. Det vill bli ändå mer hyggelig att möta dere ut på hösten i hälshuset både till administrationen och till dere. Så tänker jag att utvalgsledaren är väldigt utålmodig av att komma sig ut av detta Teams och in i en verklig världen. Det kan ju hända jag och blir psykotisk hvis det ska sitta här väldigt länge för mig själv in på detta rummet. Så ha en förträfflig god dag, god helg och så mötes med i alla tillfällen en gång till för sommaren. Ha det! Tack. Ha det.